Hei folkens! Ja, dere leste riktig i titelen. Jeg skal prøve å ha på meg 100 lag med klær. Jeg den personen som alltid kommer 3 år for sent til sånne YouTube-trender. Det her med å ha 100 lag sminke, klær, hårspray, sokker. Jeg har sett flere YouTubere gjøre det her med 100 lag med klær. En av de YouTuberne jeg så som gjorde denne videoen er min favoritt-YouTuber fra Sverige, Therese Lindgren. Og hun har jo panikkangst akkurat sånn som meg, så når ting går opp i halsen eller du blir for varm, så er det en trigger til at du bare må komme deg vekk. Jeg så på henne at hun ble litt sånn urolig og litt sånn sur og litt sånn amper og svett og men hun klarte seg. Hun klarte ikke 100 lag. Så det skal jeg faen meg få til i dag, altså. Men først må jeg prøve å skifte inn til noe litt enklere. Yes, da har jeg fått på meg, jeg kjøpt meg sportsbh, så nå er jeg virkelig gutt 13 her, og en truse, jeg har på meg en G-streng under, så nå har jeg 3 plagg, og sokkene 4, så jeg starter med 4 plagg, jeg vil også bare si at jeg har satt opp vinduene mine her, fordi det kommer til å bli så jævlig varmt. Ok, så jeg har 4 plagg, det er mest redd for at jeg skal gå ut av tellingen, men ok, la oss starte. Ok, det tenkte jeg skulle starte med, var bare å få på meg noen singletter, for de er jo veldig enkle. Åh, det er tungt på hjertet. Jeg er bare 7. Åh, jeg gruer meg til å rydde opp alt det der etterpå. 1, 2, 3, 4. Ta i sånn. 8. Men her er jo kjekset, står her og spør deg. Tjue! Let's go! Det blir helt sinnssykt varmt nå, og ikke minst vanskelig å trekke det ned her sånn, fordi jeg er blitt så tjukk, så det er sånn, jeg får det ikke til, kroppen min er ikke vant til det, jeg har ikke noen muskler der, skjønner du? Jeg er på 30, og jeg er 20 under halvveis, så jeg har fått første valken min og greier. 70 igjen. Wanna hang? Så får jeg ikke tak i... Ja! Jeg blir jo helt illerød i ansiktet. Bare opp og feste strikken, så kveler jeg meg. Ok, jeg skal ha på 60 lag til. Dette kommer ikke til å gå. Jeg er glad hvis jeg får til å ha på meg 60 lag, liksom. Hvis jeg får til 20 til, når jeg tviler på. Se så jævlig fucking rød jeg blir. Dette er helt vilt. Jeg må så jævlig hjelpe meg å få det her etterpå. Ok, jeg får ikke på meg noe, for det heter genser, synes jeg. 44, eller hvor er jeg nå? Se, armene mine bare... De er ikke inn til kroppen min som de pleier å være, de er her. Jeg må bare sette meg ned. Herregud. Se jævlig rød jeg er. 50. Vi kjører på mens jeg lurer. Jeg klarer ikke mer. 55. Å fy faen, nå skal jeg spørre om hjelp. Se så rød jeg er i ansiktet. Jeg er dævlig. 3 på meg, jeg er så varm. Men jeg får ikke av meg. Å, er det stramt jo? Ja! Det er det, tro meg, jeg ser. Å, jeg er så svett. Men tenk, hvis jeg skal hoppe meg 100 lag, så skal jeg holde på meg... Jeg skal være dobbelt så tjukk! Og jeg har til og med 2 par truser og 4 par sokker! Ja da!
Jeg begynte å få valger og sånt. Oh my god! Det er så søtt! Ok, da må du sitte fast. Sånn. Like rød som den her nesten. Altså. Oh my god! Åh, fy faen. Jeg var flink da! Ja, det skal du ha. Jeg har aldri klart her. Ok, jeg tror jeg faktisk ikke har den bilringen da. Yes! Det som er at jeg skulle, i stedet så skulle jeg, åh fy faen, jeg skulle rette på hårstrykken min, og så skulle jeg bare kverte meg selv med klærne mine. Ok, men jeg vil ikke bare ha en igjen, det tar for lang tid. Ja. Dra på. Oh my god. Men jeg sto her og telte for meg selv da, jeg holdt håret allerede til 8, liksom. Ja, ikke sant. Da jeg sa til deg, du måtte... Ja. Det var det jeg ventet på, det kommer til å skje. Faen, før jeg sånn da. Oi! Og så må jeg rydde her! Oh my god. Men jeg fremdeles helt illerød. Ok, det begynner å gå ned. Å, herregud. Det er forskjell, liksom. Ja, men! Ja, det var så veldig. Ja, men! Yes! Å, den var veldig varm! Tenk hvis du hadde vært alene hjemme nå. Det hadde jeg aldri gjort, tror jeg. Det hadde jeg klippet opp, kanskje. Jeg sa jo det i sted, hvis du begynner å skrike, så kommer jeg meg straks og klipper over alle klærne dine. Ja, da hadde jeg grått og redd på en gang. Åh, jeg er så sliten i armen nå. Åh, det sitter bare slett armen dine. Og jeg som er vurdert å sminke meg til denne videoen her. Jeg tror jeg velger å avslutte denne videoen her. Gjerne skriv i kommentarfeltet om det er YouTuberer som har kommet lenger enn meg. Det vet jeg at det har, men prøv det selv. Det er helt jævlig. Og jeg får så klaustrofobi inni de klærne. Åh, men nå er jeg free again. Det er sånn her borte, så ser jeg bare at det er sånn halvveis brun, og så er det en rød klump midt i skjermen. Tusen hjertelig takk for at du så på. Husk å like videoen og abonner på kanalen min, så blir jeg dritglad. Gjerne skriv i kommentarfeltet også, om det er noen videoer dere vil at jeg skal gjøre fremover. Så, snakes vi. Ha det!